Nå var det jo meningen at du skulle få et bilde som var litt lite, da. Men jeg har rotet sånn med disse her knappene at nå finner jeg ikke ut hvordan jeg skal få forminske bildet, da. Men for liksom begynne et sted, da, så kan jeg fortelle at jeg bor i Hakadal. Og det er liksom en liten plass som ligger i Nittedal kommune. Jeg har bodd der i 2 år. Jeg er gift der. Og før den tid så bodde jeg i Åndalsnes. Før den tid så bodde jeg i Skien. Og så bodde jeg på Stord. Og så har jeg bodd i Flekkefjord. Og så har jeg bodd i Oslo. Det eneste stedet jeg ikke har bodd, er på månen. Jeg har bodd veldig mange steder, da. Og det er jo mye i forbindelse med jobb, da. Så det er ikke så galt som det høres ut til. Jeg syns det var veldig ålreit å liksom finne denne siden hvor folk som bor på Landås, eller som har bodd på Landås, kunne liksom treffe gamle kjente. Det begynner jo å bli en del år siden jeg bodde der, da. Men jeg har denne feelingen inni meg, da. Liksom denne tenker på de minnene vi hadde fra før av. Sant? Jeg vil jo helst tenke på de positive tingene, og ikke på alt det som var galt. Jeg var jo medlem av en klubb som heter Dårlig Selskap AS, da, og det var jo ikke akkurat verdens beste arbeidsplass, for å si det sånn. Da. Men jeg er jo blitt menneske da, etter hvert, og jeg har jo jobbet som lærer da, og jobbet i Nordsjøen. Og så jeg stort sett oppegående, selv om det var mange år jeg var nedadgående. Så hva er det jeg egentlig har sagt nå? Jo, ja, det var Nittedal, da. Hakadal og Nittedal. Det ligger en halv time fra Oslo. En time fra Gjøvik. Et kvarter fra Lillestrøm. Og 1,5 time til Hamar. Og når vi kjører vi til Sverige herfra, så bruker vi ca. 1,5 time. Så vi er jo ofte over i Sverige og handler da. Det er jo litt billigere. Og så tar vi båten til Kiel og til København. Sånn en gang i måneden, eller kanskje 2 ganger i måneden. For det er veldig billig. For vi er med i denne Color Club, da. Så vi betaler kanskje bare et par hundre kroner tur-retur. Det er veldig fint med å bo på Østlandet, da. Men jeg savner Bergen. Jeg savner bergensdialekten, buekorpsene, fisketoget, Madam Felle og en del andre ting. Så jeg vil aldri klare å slå røtter her på Østlandet. Men det klarer jeg aldri, for til det så har jeg for mye av bergenseren i meg. Ikke mister jeg dialekten heller. Så jeg er veldig takknemlig for å ha truffet en del mennesker da, som jeg ikke visste eksisterte. Ja, jeg skal ikke nevne noen navn, men det var veldig ålreit. Og så vil jeg ønske dere en riktig god hva som helst. Og ha det bra. Hilsen Rune. Det er sikkert de som er litt forvirret når de ser navnet mitt. For jeg har jo skiftet navn. Jeg må jo innrømme det, altså. Men det er en lang historie. Jeg havnet borte i Statene, da, i Amerika, i forbindelse med et sånt prosjekt, eller damehistorie, for en del år siden. Så ja, jeg skal ikke komme inn på det. Da roter jeg meg helt ut på viddene. Så dere får ha en riktig god kveld. Ja. Ha det.